Senterita Radio. Lyden som vekker din sjel. Den katolske kirkes katekisme, uke 42, mandag 7.87-7.95. Kirken, Kristi legeme. Kirken er samfunn med Kristus. Helt fra begynnelsen av knyttet Jesus disiplene til sitt liv. Han åpenbarte for dem rikets mysterier. Han ga dem del i sin sendelse, i sin glede og i sine lidelser. Jesus taler om et enda nærmere fellesskap mellom seg selv og dem som skulle komme til å følge ham. Bli i meg som jeg i dere. Jeg er vintreet, dere er grenene. Johannes 15,4-5. Han forkynner et gåtefullt og virkelig samfunn mellom sitt legeme og vårt. Den som spiser mitt legeme og drikker mitt blod, han blir i meg, og jeg i ham. Johannes 6,56. Etter at Jesus synlig nærvær opphørte, lot han ikke sine disipler foreldreløse tilbake. Han lovet å være med dem inntil tidenes ende. Han sendte dem sin ånd. På sett og vis ble samfunnet med Jesus enda inderligere. Da han meddelte sin ånd til sine brødre, samlet fra alle folkeslag, gjorde han dem på underfullt vis til sitt legeme. Sammenligningen av kirken med et legeme kaster lys over det nære bånd mellom kirken og Kristus. Kirken er ikke bare samlet rundt ham, den er forenet i ham, i hans legeme. Tre sider av kirken som Kristi legeme skal særlig drøftes. Foreningen av alle lemmene seg imellom ved deres enhet i Kristus. Kristus som hode for legeme. Kirken som Kristi brud. Ett legeme. De troende som svarer på Guds ord og blir lemmer på Kristi legeme, forenes inderlig med Kristus. Innenfor dette legeme når Kristi liv frem til de troende, som gjennom sakramentene forenes med Kristus, den korsfestede og oppstandne, på en både hemmelighetsfull og reell måte. Dette er særlig tilfelle med dåpen, hvor vi blir ett med Kristi død og oppstandelse, og med eukaristien, hvor vi virkelig får del i Herrens legeme og får adgang til fellesskapet både med ham og med hverandre. Legemets enhet opphever ikke forskjellene lemmene imellom. Oppbyggelsen av Kristi legeme forutsetter et mangfold av lemmer og av oppgaver. Ånden er én, men han fordeler sine forskjellige gaver til kirkens beste, alt etter sin rikdom og etter legemets behov. Enheten i det mystiske legeme forårsaker og nærer kjærligheten de troende imellom. Følgelig lider alle lemmer med om det ene lider, og hvis ett lem hedres, da gleder alle de andre seg med. Endelig overvinner enheten i det mystiske legeme alt som skiller mennesker fra hverandre. I det dere er døpt til Kristus, har dere også ikledd dere Kristus. Så er det ikke mer spørsmål om jøde eller helener, om slave eller fribarn, om mann eller kvinne, for dere er alle ett i Kristus Jesus. Galaterne 3:27-28. Kristus er hodet for legeme. Kristus er hodet for legeme for kirken, Kolossene 1:18. Han er skapelsens og gjenløsningens opphav.
Opphøyet til Faderens herlighet har han forrangen i alle ting. Kolosserne 1,18. Fremfor alt over kirken som han styrer alt gjennom. Han forener oss med sin påske. Alle lemmene må søke å være ham lik, inntil Kristus tar form i dere. Galaterne 4,19. Det er derfor vi blir opptatt i hans livs mysterier. Vi tar del i hans lidelser som et lem overfor sitt hode. Vi lider sammen med ham for at vi også kan bli herliggjort sammen med ham. Han gir oss vekst for at vi skal kunne vokse i retning av ham som er vårt hode, ordner Kristus i sitt legeme kirken. I kirken de gaver og tjenester som skal bære oss til gjensidig hjelp på vei mot frelsen. Kristus og kirken utgjør altså den hele Kristus. Kristus totus. Kirken er ett med Kristus. Helgenene er seg denne enheten meget bevisst. La oss lykkønske hverandre og takke for det vi er blitt. Ikke bare kristne, men Kristus selv. Forstår dere, brødre, den nåde Gud viste oss ved å gi oss Kristus som hode? Undre dere, gled dere, vi er blitt Kristus. For siden han er hode og vi lemmene, da er vi og han hele mennesket, Kristi fylde. Det er altså hode og lemmene. Og hva vil hode og lemmene si? Kristus og kirken. Vår frelser viste seg som én person sammen med den hellige kirke han tok opp i seg. Hode og lemmene, så å si én og samme mystiske person. Et ord etter den hellige Jeanne d'Arc til dommerne sammenfatter de hellige kirkelæreres tro, likså vel som den uttrykker den troendes sunne sans. Om Jesus Kristus og kirken mener jeg det er én og samme sak, og det finnes ingen grunn til å skape vanskeligheter ut av det.